hvordan har dagen i dag vært det? Jeg tror den har vært veldig bra. Har det? Jeg må hjem og bake. Så du har fått solgt mye? Ja. Men så bra. Jeg synes det veldig positivt. Folk veldig interessert i lokalmat og kortreist mat. Det er veldig bra. Ja. Har været, hvordan har været vært i dag? Ja? Nei, det har vært bra helt til nå. Helt til nå, ja. Men nå regner det jo, som du ser. Ja, Norsk Folkehjelp er en organisasjon som driver med redningstjeneste og førstehjelp. Og vi er frivillige og har stasjoner over hele landet som er i beredskap. Og så driver vi med minerydding internasjonalt. Bortsett fra det så gjør vi ikke så mye mer. Vi er alle kommunesråd. Og vi jobber for at ungdommen i kommunen skal få det bedre. Så vi oppfyller på en måte ønskene deres. Og det kan dere bidra med her. Ja, ja. Vi samler da masse forslag ned i den fine grå boksen. Før så, og tar med oss alt på møtet. Leser gjennom det, og så finner vi ut hva vi syns høres lurer oss ut, og hva vi syns bygda trenger mest. Så, og ja, til nå prøver vi å jobbe mot det. Og til nå så har vi hatt en del hovedsaker, og blant annet så har vi klart å senke billettprisen i svømmehallen fra 85 til 50 kroner, så det gjør det mye lettere for ungdom å bruke svømmehallen. Og vi har til og med satt i gang tiltak til en helårs motorsportbane, for at folk skal kunne drive med det de vil da, rundt motorsport. Og siste, jegerprøvekurs har vi fått gjennom, sånn at vi har spurt om støtte til det, sånn at folk kan ta jegerprøvekurs for en billig penge. Så dere kan skyte elg selv. Nemlig. Og det er faktisk ting som folk har spurt om før, og det har vi fått til. Så vi kan få til mer, masse mer. Bare grå boks. Hva har dere gjort i dag? Jeg har jobbet. Jeg har jobbet. Jeg har vært mor. Vi har kjørt båt. Og så har vi... Du har turna? Ja, og på trampetten, bortpå der med turlinga. Og så har vi fått masse puttekull, popcorn og bacon chips og snille Stian. Og jo, så bare kikke til ut egentlig. Er du her? Jeg må være fritt, bare se ikke den nye fritt. Du har vinnit konkurransen. Ja, så da må du komme her til entreprenøren. Ja, jeg kan bli veien. Hei, hei.